Velkommen til en ny vlogg. Nå begynner vloggen midt på dagen, men jeg tenkte å ta den over to dager. Nå driver jeg overlappet filmingen, for jeg holder også på å spille inn opppussingsvloggen av rommet. Og i dag blir på en måte siste finish. Jeg bør handle litt greier, så skal jeg endelig få hengt opp gardina. Men dette har dere allerede sett. Dritt i dag. Men skal vi for å kjøpe bykse? Nei. Jo. Nå. Kom an da. Til morgen. Nå ødelegger du vloggen min. Ok, da blir det change of plans, men her er antrekket forresten. Åh, man ser jo ingenting. Jeg blir skikkelig fan av caps. For det Anja Morten ikke vet, det er at etter oss hadde vært å handle denne bukser. Jeg skal vente, det blåser litt. Ja, det han ikke visste var at etter oss hadde handlet bukser, skulle jeg ta den med på bunnpris og hente en pakke. For jeg har altså bestilt, kjøpt, betalt en stor pakke fra Junkyard. Og det forteller dere hvor mye jeg elsker Junkyard. Jeg driver og kjøper utenom samarbeidet. Jeg har for så vidt en rabattkode da. SofieL20. Så da blir det en annonse, kind of, tror jeg. Ja. For 20% rabatt på salg over 500 kroner. Utenom kampanjer, deals og salgsvare. Så dere kan fortsatt bruke den frem til 20. september, men denne pakken er betalt selv. Ja, nå ble det litt bråk, men grunnen til at jeg gjorde dette var fordi at jeg fikk sykt overtenning. Når Anja Martin kom og spurte meg hva han skulle ha på seg første skoledag. Bare for sånn en måned siden så var han sånn, jeg bryter meg, og jeg vil ikke ha noen tips, og lalala, for jeg har jo prøvd lenger å tvinge på han en stil som er mer min enn hans sin. Men nå har han begynt å vil ha litt hjelp, og synes han blir kul når jeg hjelper han, og ja. Og da fikk jeg jævlig overtenning i kjent stil. Så jeg tok og bestilte en feit jævla pakke her. Og jeg er kjent spent på å gi den til han. For at han er fortsatt litt sånn skeptisk til forskjellige plagg. Men altså, stilen min på gutta er veldig enkel. Så det er liksom, det er lite som kanskje er feil. Og det er liksom genser og hvite sko. Jeg plager meg sånn at han ikke har hatt det. Det er veldig kjedelig at han er lokk i magen, og sånn kommer sikkert ikke til å være så gira, men det hadde ikke han vært uansett, så. Fy faen, verdens beste søster. Nå er det Mission Style Jan Martin. Og han skulle få se bukse med mamma, det skulle ikke jeg betale da. Er dere gira? For det er jeg. Jeg har noe til deg. Åh, sa du? Ja, for du tror at jeg skal bli glad og så. Trenger ikke bli glad. Nå. Men fy faen, etterpå skal du bli glad. Du setter meg her. Er det litt sånn der Air Force, eller hva det heter? Det er dritkul da. Jeg tok 44, for Nike er litt små i størrelsen. Var ikke det kul? Hva synes du, Martin? Tusen takk. Han håper meg. Det er ikke spons. Jeg betalte selv. Siden du skal ha hvite sko, så må du ha hvite sokker. Og disse er høye, men det er ikke så høye. Og så er det noen som jeg trodde var enda høyere, men det var det ikke. Det er det da. Jeg fikk jævlig overtenning når du spurte om hva du skulle ha oppe i første skulder. Var det her du tatt den fra? Nei. Hva er det her? Hva er det? Var det kul og digg? Jo. Du er bare helt digg. Jeg balanserer det. Jeg er overgira, og du er alt for lite gira. Ja, det er du. Ja, uten jeg. Oi, det var svært. Men vi har bare en i el. Og så er det sånn, hvis noe ikke passer, så returnerer det bare. Kul! Hva er brødren da? Det var ikke en varm ting, men det var veldig meg, så jeg skal få det til å gå med det. Denne her er gul-grønn. Nei! Grønn-gul. Den er beige. Kul, med svart bukse for eksempel, og disse skoene. Det er dritkult. Ble ikke magen bedre nå, vel? Neida. Dritfin. Å, veldig. Kult med hvit t-skjort under meg. Både dine og dine.
Det är kul med det. Den har varit såld och jag vet att här kommer det. Och jag tror kanske den är lite för stort i det, men är lite för large. Vi tar den här, Robin. Stackar han ligger du där. Och så måste finna byxor till dig, så är du fan med mosse. Och blir lite stor. Du må få lite muskler. Nej, jag syns det inte gjorde något. Hvis du har något, en tjukkare genser under, ja. Och så se på mitt mästerverk. Cargo pants, kanske trodde att du kunde pulla dig off. Du har nog haft det länge, men jag aldrig syns det var kul på det för nu. Girl, kom inte hit då. Fy fan så kult. Så det är kult när t-shirtet kommer lite ut. Se på det då. Kom och se i mitt spel här, det är bättre. Se, it's a new boy. Oj. Nu är det en ny dag. I går var uppenbart till en fullvärdig vlogg. Men det var bara för att få mig lite av. Så nu har jag köpt den i Martin. Och så var jag på vinkväll. Men jag kan väninna på kvällen. Jag ska alldeles innan att jag är skicklig dålig idag. Jag blir så lätt dålig av alkohol och sådär. Så jag har dröja och gör ting jag ska. Jag ska leverera uppgaver till skolan. På den igen. Och nu ska jag hämta ett par packar till mig själv som jag tänkte visa. Och jag har ett eller annat på AA som gör att jag bara ränner och griner och ja. Kör. Förhoppningsvis så ska jag spisa på Mol och jag och Lena. Och säkert lite fler också, jag vet inte. Och så skulle jag till ho och dricka lite öl och bara chilla. Nu har jag dröjt så länge att det kan vara så att jag inte räcker mat. Låt oss inte dröja längre än... Fy fan, jag kan inte prata en gång. Men ja, låt oss sticka oss på butiken. Jag driver med på att gå på butiken utan sminka också. What do we say when we're sad? Add to cart. Jag såg en sån meme och den träffade mig. När det kommer sådana perioder där jag är trist och sånt så bara brukar jag alla pengarna i världen. Okej, kan vi börja med den här då. Jävla rask levering på komplett. Jag beställde mig en tripod. Åh fan, den var större än jag trodde. Den var nästan lika stor som gorillapodden min. Men det är lite bättre att hålla i en stång än sådana klumpar. Nej, ja. Jag är sugen på att prata idag, så excuse det. AirPods Pro beställde jag mig. Because why not? Digg att ha på när jag begynner på skolan. Jag blev inspirerad. Han och Martin köpte sig också ett AirPods Pro, så... FBI agent. Och så den fett jävla bakifrån var Drunk Girl igen. Och igen, inte spons. Det är på väg en sponspacke med det, så stay tuned. Jag är så segen idag, herregud. Det var tungt att köpa öl. Herregud så där. Fytt i grisen. Fin farge på också. Den ser inte så orange ut i verkligheten som den gör på kamera. Jag måste pröva att få mat på för jag måste ha med lite mat. För det kan börja existera. Jag ska ta för linka allt, tänker jag. Och så beställde jag mig en gänse från herravdelingen som vanlig. Som står peace på, bara helt kvitt. Den syns det var dritkul. Och så beställde jag samma socka som man har mattat in. Jag syns det var dritkul. Och jag älskar sådana halvhöga sockan. Love. Och så beställde jag har glömt lite. Ja, en turtleneck. Den var ju nödvändig egentligen. Jag har ju många turtlenecks, men jag syns denna var grej och kämpa billig så. Och så beställde jag en skudesäck. Den helt svart den. Perfekt störelse. Och så beställde jag en byxa. Alltid spännande. Men nu känner jag att jag har lärt mig lite större än jag sinnssykt hög i livet. Det gillar jag.
bestilte to. Eller fikk jeg to? Ja, jeg bestilte to av dem her. Og så bestilte jeg en søt liten Nike singlet, som jeg tenkte kunne være fin til jeans, for eksempel. Å faen, den var svær da. Eller det sier jeg, og så er den for liten til meg. Og så bestilte jeg enda en topp. Altså, det ser jævlig masse ut, men med rabattkode og alt, så ble ikke det så ille, liksom. Neida. Dette er en sånn en skulder. Sånn her. Snygg liten grei. Og så bestilte meg et par sko. De var på salg. Å, satan hvor kul det var. Så fine farger. Litt sånn vintage, eller retro, old school farger, føler jeg. Sånn 90-tallet, eller et eller annet tall før 2000. Jeg har ikke helt kontroll på hva stiler som var, hva når. Oh my god! Disse er sikkert dritkulte jeans. Og for eksempel den hvite genseren til. Passer perfekt. For et kupp. Det hadde jeg glemt. Jeg bestilte meg briller. Og jeg trenger ikke briller. Så jeg er kjempeteip, jeg nå. Men det er sånn beskyttelse til hvis man sitter masse på data og sånn da. Jeg synes bare det er kult. Jeg ser ingenting nå. Hva snyggt! Søtt lite etui. Det var dyr også. Siste ting. Som var en caps. Jeg er blitt så glad i caps i det siste, så jeg måtte ha med en. Jeg synes fargen på denne var så fin. Nå kommer jeg så tight ut i alt jeg putter på meg, for jeg ser så stygg ut fra før, men... Loves! Ja, det var det. Det lille her. Hva da? Jeg har brukt alt for masse penger. Jeg trenger hjelp. Stopp meg. Før jeg havner på luksusfølgen. Men nå skal jeg stoppe, jeg lover. Ok, som sagt, må jeg med litt mat før jeg stryker med. I dag er det tungt, altså. Nå har jeg fått rydda. Dusja og laget meg til. Hatt på meg. Klar, men jeg tenker at jeg fortsetter faktisk vloggen i morgen, eller en dag jeg føler meg litt bedre for noe. Jeg tenker det ikke er vits å legge til noe mer på denne vloggen her, så det ble egentlig bare en haul. Men det er noe greit. Håper dere likte denne videoen hvis dere gjorde det. Gi den en tommel opp, og husk å abonner på kanalen min. Og legge inn en kommentar. Så snakkes oss i neste video. Ha det!